Gustav Valsvik, 3-0-seier over Rosenborg. Hvor godt smaker det? Ekstremt godt, spesielt etter den kampen vi hadde mot Sandefjord sist. Å snu det her på hjemmebane, og da vet vi hvor gode vi kan være her. Hvor høyt toppnivå vi har, hvor gode enkeltspillere vi har. Hvor godt lag vi har, altså spesielt litt ekstra personlig å slå Rosenborg, skal jeg være ærlig. Du sa her i går at dere var klare for å slå tilbake, det kan man jo si. Ja, det kan vi si. Den første gangen der lukta svidd, og når alle er oppe og lukter på toppnivået sitt, og har skylapp og ser rett fremover og skal krige og slå tilbake igjen, så er vi ekstremt gode her, og det visste vi i dag. Og så må vi selvfølgelig smake litt på den karamellen i dag, men fotball snur fort, og vi må en ny kamp etter, og vi skal kjøre på igjen. Det kommer en ny kamp, men vi er ikke helt ferdig snakket. Den starten på kampen der, når vi tar tak på skåringen tidlig, hvordan er det? Nei, det er deilig. Altså, nå har vi hatt litt stang ut da, og fått den i fleisen i stedet for. Og bare få den første skåringen og bare dunket på og få 2-3-0 og kunne fort ha blitt 4-5 også i første gang. Så går den følelsen å gå inn med stående fans som klapper til oss kontra mot Sandefjord, der det er litt booing og sånn. Det er store kontraster der da. Hva er det som gjør at vi lykkes så godt i dag? Nei, det er enkle arbeidsoppgave. Guttene har fått kjent på hvor tungt det var å tape i to uker nå, og virkelig gått inn i seg selv, og vi som lag har snakket om de tingene. Enkle arbeidsoppgave, som sagt. Vi har liksom snakket om hvor gode vi kan være, og hvor gode enkeltspillere vi er, og se fremover. Altså, hvis vi skulle ha dvelet med den kampen for lenge, så kommer vi oss videre. I dag virker vi at vi har snudd. Og igjen, fansen var fantastisk også. Da sa jeg vel før kampen at vi trenger det i ryggen vår. Vi er et lag ut på det, men vi er en klubb her som skal gå samme vei. Og da er fansen utrolig viktig for oss, skal vi skape den atmosfæren vi får til her i dag. Og litt som jeg sa til Håkon tidligere her, når du og Herman og flere kom inn på kontoret der mandag morgen etter Sandefjord-kampen, så føles det litt ut allerede da som at dere var så mot den matchen her og var klare for å slå tilbake. Ja, selvfølgelig. Altså, fotball snur da fort, og du kan ikke dvele for lenge med et stort tap eller tap generelt. Og i tillegg så har vi mange unge gutter her, de er på en måte sånne typer som meg, Herman, og flere med står frem og ikke... Og backe opp de unge guttene som kanskje synes det er ekstra tøft å tape 5-0. Jeg har borti verre ting før i karrieren min, så det snur fort som sagt. I dag vinner vi 3-0 og ser outstanding ut, så ekstremt deilig. Den følelsen i garderoben her, den var fantastisk og viktig for oss å snu dette her. Nå kan vi se videre mot Viking, men først nytt kvelden. Jo, takk for det. Det blir deilig.